Velkommen til Karmøy kommune informerer. Det muterte viruset avdekket i Haugesund. Men samtidig så vi godt i gang med vaksineringen i Karmøy kommune. I dagens sending så skal det også handle om ungdommer. Ungdommer en viktig ressurs i alle kommuner, og vi jakter etter unge talenter. Det skal handle om Ung Kultur Møtes, bedre kjent som UKM. Og så håper vi også at vi kan oppmuntre deg til å ta deg en tur ut i det fri. Velkommen til deg, smittevernlege Martin Eikrem. I Karmøy så er det jo lenge siden vi hadde et smittetilfelle sist, men nå er jo det muterte viruset avdekket i Haugesund. Hva betyr dette for oss i Karmøy kommune? Foreløpig så er dette et funn som er gjort på en ganske lukka arbeidsplass. Det gjør selvfølgelig at man må få kontroll på alle som har vært i kontakt med den personen, og det gjør de en stor innsats for nå i Haugesund. Men foreløpig så har vi ikke noen indikasjoner på at dette får noen spesielle konsekvenser for resten av byen eller oss som er tilgrensende kommune. Så vi har god kontakt med Haugesund kommune om hva som skjer der, og foreløpig så er det ikke noe grunn til å ta noen sorger på forskudd at vi får muterte virus rundt oss. Men kan vi da potensielt sett risikere å havne i en situasjon som på Østlandet, eller? Ikke utifra det som skjer på Aibel nå. Men heldigvis så har jo mange av disse utbruddene som har vært i befolkningen på Østlandet, de har kommet godt under kontroll, sånn at potensialet for spredning til resten av landet har blitt mindre. Så det er jo fantastisk bra. Men kanskje på et senere tidspunkt i løpet av våren så vil vi også muligens få muterte virus også her lokalt. Det kan vi ikke vite. Mange opplever jo nå at det er håp i vaksiner, og det er stor glede blant de som får vaksiner nå. Hvem er det som står for tur nå neste? Akkurat nå så driver vi å vaksinere personer som er i gruppen 75-85 år. Der har vi rett og slett jobbet oss litt ned med å invitere i forhold til de eldste først, og nedover til de yngre. Så nå har vi begynt å vaksinere de som er 78-80. Og så vil vi, etter hvert som vi får flere vaksiner, fortsette å invitere nedover. Og snart er det jo innbyggere som er i risikogrupper som skal vaksineres, deretter de med underliggende sykdommer. Kan du fortelle litt om hvordan denne utvelgelsen skjer? Ja, da er det et litt mer utfordrende bilde å finne de som skal vaksineres først. Vi følger jo prioriteringene fra sentrale myndigheter, fra FHI, og vår utfordring er jo da å identifisere de som FHI vil skal prioriteres. Og da har vi to måter som vi gjør det på. Det ene er dette registreringssystemet som vi har oppmuntret folk til å registrere seg i. Der vil du bli spurt om akkurat de spørsmålene som har betydning for kriteriene til FHI. Så det er en selvrapportering som er tillitsbasert, basert på din egen helse. I tillegg så har vi også bedt fastlegene om å lage oversikter til oss, uttak fra sine journalsystemer på hvem som har de sykdommene som er relevant. Og da kan vi bruke de to tingene sammen for å prøve å finne tak i og invitere de personene som skal inviteres. Karmøy kommune har valgt en drive-through vaksineringsløsning som en av få andre kommuner i landet. Fungerer denne etter hensikten? Den fungerer veldig bra. Vi har hatt bare fornøyde folk så langt, tror jeg, som har vært oppe i løsningen. Og tror ikke noen skal trenge å grue seg for å komme opp dit. Vi ser også at vi kan klare å vaksinere raskere enn vi hadde trodd gjennom denne løsningen, og være enda mer effektive, få vaksinert flere på kortere tid. Det som er positivt spesielt med den løsningen, det er jo at vi kan fortsette å vaksinere, selv om vi skulle ha mye smitte rundt oss, fordi vi ikke trenger å samle mye folk på ett sted. Så det er en god løsning. Men det kan hende vi også vil finne andre måter å vaksinere på i tillegg etter hvert. Hun var lov av henne i dag, da? Det var sånn pappa. Å, ja. Er det en pappa som går tur med henne i dag, da? Ja.
Du Lina, kan du hjälpa mig med den där meldingen som kvekker från kommunen? Ja. Jag ska bli inkallt till vaccina och så må jag beställa time. Ska man göra det på PC? Ja, det tror jag är lurt. Så går du in på så här det här registrering och trycker på den. Ja. Och så väljer du då kastdag och tidspunkt som passar för dig. Okej. Då vill jag gå på måndag för då har jag fri. Mm-hmm. Men kan du köra mig då för att man måste ha chaufför? På måndag, ja. Ja, flott. Så tar vi måndag. Den? Ja. Ja. Kommer du på BankID och BankID på mobil så du bara loggar dig in här. Okej. Okay. Ja, men då är allt i orden. Åh, var det så lätt? Hej, hej! Välkommen! Hallå! Då har jeg litt grann spørsmål til deg. Ja vel. Føler du deg i fin form i dag og er feberfri? Ja, kjempeform. Ja, flott. Er du i karantene eller isolasjon? Nei. Nei. Har du hatt reaksjoner ved tidligere vaksinasjoner? Nei. Nei. Har du hatt alvorlig allergisk reaksjon på mat, medisiner eller andre ting? Nei. Nei. Er du gravid eller ammer du? Nei, heldigvis ikke. Da skal du få litt informasjon her. Sånn. Så vil jeg at du gjør klar armen din her. Ja. Da kan dere kjøre frem til teltet. Ja. Ha det bra. Takk skal du ha. Hei. Hallo. Er det du skal ha vaksine? Det er det. Ja, hva var navnet ditt? Anita Vea. Ja. Kjempeflott. Da kan dere kjøre inn. Nå kommer de og stikker. Vær så god. Takk. Hva var navnet ditt? Anita Vea. Ja, og du er født? 4. juni 1959. Ja. Så skal jeg bare registrere vaksinen på deg. Ja. Og så skal du få vaksinen. Mhm. Jeg er litt kald på nevene. Gjør ingenting. Bare slapp godt av. Hold det. Ja. Nå var du ferdig. Nå har du fått vaksinen. Ja, takk skal du ha. Og så kan dere bare kjøre ut når de vinker på dere. Ja. Ha det. Da var det gjort. Ja, det var jo lett. Kort gjort. Takk, Erik. Da vil vi ha deg til observasjon her i 20 minutter. Så da har du fått en lapp der, så du henger i glaset på bil. Ja. Og så slipper han på utsjekk deg ut da, når det klokkeslett er der. Ok. Så bare fyll på og kjør rundt til han på utsjekk. Hallo! Hei! Ikke du som er hovedpersonen, det er du, ikke sant? I dag er det jeg som er hovedperson. Ja. Og du har det bare bra? Jeg har det bare bra. Har du ikke merket noen allergisk reaksjon eller noe sånt? Ingenting som helst. Nei, du ser bra ut og du svarer godt for deg. Ja da. Så er jeg så. Tommel opp! Tommel opp! Takk skal du ha! Takk! Og vi oppfordrer fortsatt alle til å komme seg ut minst en gang til dagen. Og det gjelder i all slags vær. Fysisk aktivitet det er viktig for både den fysiske og den psykiske helsen vår. Og her skal du få en liten film fra norsk friluftsliv. Oi, der var mamma for ketchup. Masse ketchup! I dag skal vi gå på tur, og så til en boll og grillepuls. Spise middag sammen med familie ute i naturen. For oss det er det veldig viktig å holde oss aktiv, og prøver vi alltid å holde barna også. Jeg synes det er så fint å nytte den gratis aktiviteten som naturen har. Fryst luft og bevege kroppen. Og, ja, vi har det mye gøyere når vi er på tur. Det er flott å kunne introdusere aktivitet for ungdom, til ungdom og av ungdom.
Det skal handle om Ung Kultur møtes, bedre kjent som UKM. Og når det ikke er mulig å møtes fysisk, ja, da blir treffer digitale. Målet det er mestring, og det er å la ungdom få sin scene. Velkommen til deg, kultursjef Jon Arve Veding. Takk. Og året det er ikke helt det samme uten UKM. Nei, det er det ikke. Det er en fast tradisjon i Karmøy, og det må vi også ha i år. Ja. Og det å være kultursjef under en pandemi, det er vel ganske annerledes enn det ved normale omstendigheter, vil jeg tro. Ja, det er det. Det er litt utfordrende med arrangementer og sånn som UKM, når man skal arrangere de tingene der. Der er de restriksjonene som må ha, og da må vi også tenke annerledes. Men det gjør det litt spennende så da. Og hvor viktig er disse digitale treffer da? Det er jo blitt utrolig viktige. Det er den måten vi nå ut til publikum. Vi kan, på mange av våre arrangementer kan vi ha 10 besøkende. Vi har salen på Åkra, den kan vi ha flere i. Så der har vi jo flyttet litt arrangementer på det. Men det er jo mange arrangementer som dessverre er blitt avlyst eller forskjøvet. Det er det. Men da må vi formidle på en annen måte gjennom de digitale mediene. Og nå skal UKM altså arrangeres digitalt. Hva tror du om påmeldingen til årets arrangement? Det blir spennende. Vi måtte jo tenke nytt der også. Da er det i år, så er det ikke den store mønstringen med alle samtidig. Men nå er det samles det en og en aktør. Kommer filme de og presentere de. Og det er jo for at de skal få like forhold, det ulike der da. Men den store møteplassen som har vært tidligere, det klarer vi ikke å gjøre, men det er bedre at de da får jobbe frem sine, det de ønsker å formidle, og så får vi formidle det digitalt, og det blir spennende. Så da blir det like forhold på når de skal få vurderinger på det de har gjort. Mm. Og hvor og hvordan kan innbyggere få oppleve de unge talentene? Det blir da. Selve den filmingen og alt dette kommer vi til å gjøre 20. mars på Kulturhuset senteret der på Torvestad. Og da blir det filmet og det blir redigert samtidig. Ganske mye av dette for å komprimere det. Litt avhengig av hvor mange deltaker det vil være, så våger ikke jeg si hva det er dato, men det vet vi når etterpåmeldingsfristen. Og den er? Den er 13. mars, og da er det viktig for ungdom mellom 13 og 20 år å melde seg på. Og der kan du melde deg på med alt som du kan stå på en scene og vise, det kan du kan ha og vise på en skjerm, med filmer og sånne ting. Det er mange som lager TikTok-filmer og sånne ting. Og du må bruke kreativiteten her. Og mange dyktige på billedkunst og sånne ting, og det kan vi da formidle i en digital versjon i år. Det blir spennende i hvert fall. Vi gleder oss. Det gjør jeg godt. Hei, jeg heter Jone. I år er det en litt annerledes UKM enn før. Vi kommer til å lage en digital forestilling av alle bidragene. Så hvis du har lyst til å være med, så kan du komme til oss på Torvestad og stå på en scene hvor vi vil filme deg. Hvis du liker å male eller tegne, så kan du ta bilder av det du har gjort og sende det inn. Men husk at UKM er mye mer enn bare musikk. Her er noen av eksemplene på hva du kan melde deg på med. Påmeldingen, den gjør du på ukm.no. Bli med.